dag. Klokka halv to. Startet dagen litt sent i dag, men det er tid for lunsj, så jeg tenkte jeg bare skulle filme mens jeg lager en enkel salat, egentlig. Og vi har disse her fra Trader Joe's, som er... ja, det er sånn indisk burgere som er dritgode, så jeg skal bare steke i panna og ha oppå salaten. Så da begynner vi med litt spinach. Stay one more night. Don't you know that my love is true? Let's make things right. I understand what you're going through. Stay one more night. And I know that it's not too late. Let's make things right. You just have to believe in fate. Og først så skal vi spise middag, så vi prøver å finne oss noen sykler, noen gule sykler, som de. Unlock. Change of plans, vi tar sparkesykkel i stedet, for det går fortere. Fumeria. Vegetarian. Yes, det var sykt, sykt digg mat. Alt var vegetar. Jeg bare søkte det opp. Alt var vegetar, og alt vi spiste var vegansk. Og hit skal vi komme tilbake til. Det er masse kule restauranter. Og utesteder. Veldig kult område.